Kan vi ta tilbake fra ett og ett deler med tennene sine? Ett og ett. Vent da, skal vi se. Kjør på. Ett og ett deler hun med tennene sine. Spytter stenen ut i en bue som treffer bladene på vei mot marken. Som gir musikk til morellen som hun legger på tungen min. Vent da, la oss ta på nytt. Det var litt vind og sånn. Ofte så spiller naturen inn og spiller opp og gir et ekstra løft. Du hører liksom små veps som kringler rundt og fugler som kvitterer. Og du kan si at et av de morsomste, deiligste samleiene jeg hatt noen gang, helt på slutten, akkurat i det begge kommer, så kommer det et 17. mai-orkester som øver utenfor og spiller opp akkurat som for å feire orgasmen. Så du kan si at det å ha med seg naturen, det å ha med fuglene, det å ha med alt det der sånn inn i måten jeg leser på, det sånn jeg jobber, og det sånn jeg elsker å jobbe. Selvfølgelig, det jo noen ganger så får man litt vind i mikrofonen, da tar vi bare et nytt take, og så får vi klippet det sammen etterpå. Med lette fingre åpner hun opp en elv av blodrøde moreller. Og i toppen på krona av morelltreet entrer jeg henne bakfra. Morellen hennes full av rosa morellsaft. Jeg gleder meg til folk skal... Det liksom noe man kan sitte på. Små gutter som kan sitte på rommet og høre på, eller på kvelden, eller familien som kan sitte i bilen og høre på. Så det jo en skikkelig sånn eventyrstemme, da, synes jeg. Kan kanskje ha enda litt lengre pauser noen steder. Ja. Nei, dette jo for et voksen publikum. Dette jo 18-årsgrense på dette her sånn. Det er en del dundring, og det noen bryster som rister. Og gyngingen fra grenen og rumpeballene som taktfast treffer lårene mine drar ut et nytt hav av blomsterstøv. Hun så usigelig deilig. Jeg vil bare være i henne. Jeg vil bare høre at hun puster. Wow. Denne natten sov jeg veldig dypt. Bra.